føler jeg ikke konstant på jakt etter å få et perfekt bilde, men på jakt for å oppleve. Naturen blir bare vakrere, for eksempel hvis det, du ser flott lys, så har du ikke tenkt over det hvis du ikke har tatt fotoer siden det er bare lys. Men når du tar bilder, da blir det plutselig mye mer kraftigere. Meg med å ta bilder, det å kunne dele en ting som ikke mange får se. Når jeg står på kant på Vettesfoss, så tenker jeg bare dette er drøyt. Dette er helt vilt. Så hører du brølet av den fossen. Jeg snakker som fjellveggen rister, for det er så mye masse svære vannmasse som kommer gjennom der. Og du tenker egentlig så mye over at det er litt farlig å stå der og vingle på kanten. Men at det er bare veldig vakkert å komme nær naturen. Spredt av fotografer som går til plasser som jeg har ikke påtenkt, altså som virker så langt vekke, som virkelig tør å gå plasser. Minner er svært viktige. Da, hvis du ikke har det dokumentert, da kan du ofte bare gå i glemmeboken. Men når du har bare noe du kan se på, da bringer kommer minnet tilbake. Så kan du ta et bilde på et speilreflekskamera, sende det over til telefonen din, redigere det på fjelltoppen, og det er gjort på et par minutter, sånn at du kan leve det enkle livet litt lengre. Det beste med at jeg begynte å fotografere er jo man kan oppleve så mye. Det virkelig motiverer deg til å komme deg ut.